Da det på tide å ønske velkommen til FKH Direkte. Du har sikkert følt med underveis her og registrert at FK Haugesund har dessverre tapt 1-0 for serileder Molde. Og sånn umiddelbart, Helge Sandvik, så føler jeg forlegg meg snutt her, for FK Haugesund spiller en bra kamp i dag. Ja, absolutt. Det mangler litt på produktivitet, og så er det liksom, gir du et så bra lag som Molde små sjanser, så utnytter de til sitt fulle. Og da blir det dessverre 1-0-tap i stedet for det som kanskje kunne vært motsatt. For dette var FK Haugesund sin sjanse til å ta Molde mellom to Europacup-kamper. Jeg følte Molde bytta seg bittelitt ned på slutten der, for de tenkte på neste kamp i Østerrike. Og FK Haugesund trykte bra, men klarer ikke å sette den ballen i mål. Nei, det var en solid kamp av FK Haugesund. Spesielt første omgang var de kanskje års beste. Trygge, solide. Har noen taktiske løsninger så gjør det vanskelig for motstanderen å bryte dem ned. De kunne nok med fordel vært litt mer direkte, spesielt i andre omgang, så de kunne skape litt mer. Men et uavgjort her hadde vært høyst fortjent. Molde, de skåret kampens eneste mål i det 42. minuttet ved Martin Linnes. Han kom alene med Egil Selvik, gjorde ingen feil. Og til tross for at FK Haugesund skapte en del da altså, og hadde et par kjempesjanser også de siste 10 minutterne, så endte det med 0 poeng for Himmerlaget. Og før spillerne kommer her da, så vi kan få de i tale, så må vi belønne dem med større eller mindre poengsummer på børsen. Hvis vi da starter med Egil Selvik, keeperen. Ja, Egil Selvik gjør som vanlig en ok kamp. Jeg er litt usikker på målet, om han kunne tatt den i hans hjørne. Kan kanskje Helge si litt mer om, men jeg synes overall så gjør han så litt slurvete med frispillingene. Litt dårlige valg og litt dårlig utførelse der, så han får en femmer av meg. Faren han er flinke på børs, men du er kanskje enda skarpere på keeperne, ja. Femmer på Selvik i dag, hva tenker du? Ja, det er nok, det høres nok rett ut. Han har en fantastisk redning tidlig i kampen på Grødem sin avslutning, og så er det som Ferdinand sier, med, han har litt slurvet utspill som fører til noen farligheter. Så utenom det så gjør han en ok kamp. Så tar vi da fireåren ellers. Begynner med Petter Terkelsen på høyre bekk. Ja, jeg synes han tar mer og mer den rollen til sin. Han er offensiv, han er god defensivt, og han ser du nå i slutten her, og det er han som kommer og truer bakrom og er aktiv om hele veien. Jeg synes han begynner å bli en fremtidig gode FKH Høyrebekk, så han får en sekser av meg. Ja. På motsatt bekk startet godeste Nikolas Valstad. Han spilte de 45 første minutterne før Tore Pedersen kom på i andre. Valstad først og selvsagt, hvordan synes du han gjorde det? Nei, i dag hadde Valstad en veldig dårlig kamp. Bidro hverken offensivt eller defensivt, og var mye aua, og det var mye forskjellig. Så nå er det på tide Valstad får sin pause. I dag får han karakteren 2 av meg. Ja, gjorde han det bedre da? Tore Pedersen, han kom inn på i andre omgang? Tore Pedersen synes jeg er litt ingen gode gamle Tore Pedersen. Du ser i hvert fall at han er aktiv fremover, og vil angripe, og vil være med og true bakre femmeren til Molde, så han får en femmer av meg. Så midtforsvaret, jeg skulle nesten tatt Krygger med der også, for nå glir jo han mer og mer ned som den tredje midtstopperen. Men hvis vi tar Søren Reese først? Jeg synes Søren Reese var veldig god i dag. Litt uheldige med målet. Både han og Kevin var veldig uheldige der, som gjør at de skaper en situasjon som egentlig ikke var noen ting. Så det er litt uheldige der, men allikevel så står han bra og er villige nå i slutten her til å gå opp og trykke. Så jeg synes han kommer veldig bra fra det, mot en veldig god spiss i Fofana, så han får 6 av meg. Hva med makker Anders Bertelsen? Ja, jeg har lagt min litt elsk på Bertelsen, for jeg synes han er en fremtidens midtstopper. Fremoverrettet, passerer ledd, god med ball. Så han får en O-en. Det var ikke, jeg hadde ikke så mye å bryne seg på i dag, men han er solide og får en 6 av meg. Og når jeg da nevner Kevin Krüger som den tredje stopperen til 10 år, så virker det som om han har fått en sånn skreddersydd rolle for sin egen spillestil. Ja, først og fremst vil jeg jo si skryte trenerteamet til FKH. De har funnet en variant der de trekker ned stopperen i det defensive, så de ligger nesten 5-4-1 og ligger med 3 bak i frispillingen med Kevin der. Så det er tydeligvis en rolle som Kevin trives veldig bra i. I dag synes jeg han var
Litt uheldig med baklengsmålet som jeg sa innledningsvis med Reze, men jeg synes han gjør en veldig god kamp. Han god, han bryter foran, han trygg og god med ball. Så han for meg banens beste dag og får en 20 år. Ja, han som springer foran Kreven der da, det er Christos Zafeiris. Han ble byttet ut i sluttminuttene. Var det på grunn av at han ikke var helt opp til normalen i dag, eller? Det kan være det, men nå har FKH så god og brede stall, og de har masse endringsspillere med Kristensen som kommer inn der og synes de gjør en god jobb. Vi må jo elske energien og intensiteten til Zafeiris. I dag ble det ikke så veldig mye av den vanlige intensiteten til Zafeiris. Jeg synes han får ikke bidra nok som han pleier å gjøre, så han får en femmer av meg. Mats Berg Sande, han er vi jo trygge på nå etter hvert. Pleier aldri å spille dårligt etter at han liksom fant formen i FKH-drakten. Hvordan var han mot Molde i dag? Nei, jeg synes jo han er en nytelse å se på å spille fotball. Jeg liker jo sånne fotballspillere som har så god nærteknikk og så gjerring med ball. Og skulle kanskje produsert litt mer i dag, men han er, for meg så er han et aktiv masse. Jeg synes han har tatt store steg i FKH, og han får en sekser av meg. Helt ærligt, Helge, hadde du gitt opp Sande når du liksom spiller to sesonger uten at du får noe ting til, liksom? Nei, altså personlig så jeg kjenner jo Mats og vet hvor seriøs han er i treningsarbeidet, og han har alltid vært god på trening, men han har manglet tilliten, og den har han fått i år, og da får han ut det potensialet som han har vist egentlig gjennom de to årene, så han har virkelig stått i det, altså. Ja. Bilal Ndiaye, han har skåret i hver bidige kamp de siste 4-5 rundene, føler jeg i alle fall. Var han opp mot det nivået man sitter i det siste i dag? Nei, han var ikke i nærheten. Om det er litt hans egne feil, så er det nok sikkert laget sin feil også. Men han involverte seg ikke nok, og han ble ikke involvert. Og da faller han helt ut, for det som han leverte i dag, det er ikke godt nok. Og det bytte kunne kanskje kommet litt før, så han får en trier av meg. Ja. Så til spissene begynner med toppskårer Badou. Ja, Badou synes jeg er et aktiv med første omgang. Jeg kunne nok vært litt mer lagspiller i første omgang. Hadde jeg mulighet til å sette opp Ndiaye der. Men jeg synes jo det er merkelig at treneren tar han ut når de jakter skåring. Det synes jeg er merkelig. Har en god avslutning i andre omgang med venstre, og så keeper har en fantastisk redning på. Han er nok ikke så skarp som han pleier å være, men så han får en femmer av meg. Til slutt, Alexander Søderlund, som kom inn i stedet for suspenderte Martin Samuelsen. Var det Søder opp mot sitt beste vi så i dag? Nei, han ble nok ikke brukt så mye som de burde brukt den. Altså, i frispilling til FKH så lå de oppe med tre, altså Badou, Ndiaye og Søder mot Molde sine tre. Så den burde bare vært klasket opp der og brukt Søder i mye større grad, for da kunne skje en masse situasjoner der. Så jeg skulle ønske at trenerteamet hadde observert og utnyttet. Søder synes jeg ikke får så mye til i dag. Jobber og sliter og har noen gode involveringer i første omgang spesielt, og noen ekstremt gode returløp, så han får en femmer av meg i dag. Ja, da har vi vært igjennom spillerne som har spilt en halvtime eller mer. Men hvis vi ser på kampen under ett her da, du ser jo ikke at det er topp mot nesten bånd som spiller her. Det var voldsomt jevnt ut på det. Ja da, nå har jo FKH vist i hvert fall de siste tre kampene, og de har gjort litt endringer fra den. Altså etter den dårlige perioden der de var veldig direkte og fikk litt seier, så har de prøvd å justere litt og spille på en litt annen måte igjen, og få mer kontroll på kampene og har mulighet til å ta mål i dag, egentlig. Ja. Kevin Martin Krüger, skal vi snakke med øyeblikk her. Nå glemmer jeg litt hvor lang kontrakt han har nå. Han resignerte jo og sånt. Har han halvannen sesong til? Ja, så jeg får jo håpe det sånn som han fremstår nå og fremstår litt i de siste kampene, for jeg synes jo det kan være et godt salgsobjekt for FK Haugesund. For jeg synes han tar store steg, og nå får han litt spesialsydd roller også, så han ser veldig bra ut, for han er en meget god fotballspiller. Ja. Jostein Grenau, selvsagt ikke 100% fornøyd i dag, i og med at dere taper 1-0, men selve prestasjonen, hva sier du om den? Han er fin, altså, sånn, hva skal du si? Det skulle vært enda mer råskap, det skulle vært enda mer galskap i spillet hvis vi skulle vunne den. Men nå blir det litt pent og pyntlig til den. Men den første omgangen er sterke, synes jeg i alle fall, synes vi egentlig. Ja da, det er jo en helt ok kamp, men vi må nok være enda kvassere, skal vi slå et lag som Molde.
Var det idag dock liksom hade chansen mot dig när de är inemellan två Europacup-kamper och gärna bytte sig bitte lite ner på slutet där för att så ja tänka lite framöver. Ja då, det kan du säga. Men samtidigt så är det två delta där grejen där. De är i en god räcka med bra tryck och med de spelarna de kan boka så är det ja, det är bra kvalitet tvärs igenom. Lagen är bak dockor, tape som stort sett här så sånt tabellmässigt så är det status quo. Ja, da, men tabellmässigt är lite intressant. Det är mer intressant att se vilka lag som ligger på samma poängskåren. Och det blir bara ett råttres utöver husen här. Det det. Men inte har famlat och lett lite till hur det ska framstå ut på där. Det verkar som att du har funnit formeln och detta med Kevin som träcker ner och så vidare och så vidare. Ja, da, jag syns ramar är fina och så är det också att få utveckla det vidare med kan bli ännu bättre i både omställningarna våra i det etablerade speciellt när lag knäpper igen så som Molde gjorde hur finner man lösningarna den samhandlingen på sista tredjedel må jobbas med och bli ännu bättre. För vi håller Kevin Martin Kryger som FKs bästa idag är det spelare du vill träcka fram? Ja, jag syns ju Mats bra. Kristus är god så länge benen går. Så ja, det ligger väl där. Jag är ju lite uenig med det. Jag syns ju att det var fina. Jag syns han var tenderad mot årets bästa. Jag syns första gången speciellt var väldigt bra. Och så en detalj jag lurer lite på om några egentligen märker. De låg 3-3 igen där. Alltså topprekord våres mot deras. På frispelningen skulle jag bara klaska upp och satsa att det skedde något mer runt det. Såg du den detaljen eller? Ja då, och med vår som bevisste på han. Syns med slet lite, speciellt i första omgång. Med oss att få längden nog ifrån Egil och upp. Så det kommenterade med i pausen och så lite med presset. De fick sett lite för mycket press på Egil i det tidspunktet man skulle spela den långa. Och så var det en liten motvind så han kom inte så långt. Jag syns Molde utnyttjade det mycket bra. De hade ju lite av ett tillslag på han keepern där så bara dunkade han av gårde. Så det är helt enig. Jag skulle önska om hade slagit ännu oftare upp mot söder och gärna bara fått flicken istället för att ta ner så kan du flicka och så kan du få Badou-bild på genomlöp. Så ja, enig. Det var ju nästan helt otroligt att de törte att stå 3-3. Hemma egentligen. Men. Ja, da, men de har gjort det för dig. Det, så, ja. Och det är flera lag som vågar stå man-man. Men då har de som regel en sexer som ligger och så spekter. Ja, det var det jag reagerade på när den långa inte kom långt nog. Så var ju mellomrummet mellan spissarna och mittbanan var så stor att det som datt ner där så fick det i trin igen. Och så måste du löpa igen. Så måste du söra 60 meter. Ja, det är det för oss att öppna upp det rummet så måste du ofta träcka sexerna våra ner mötande. Men så önskar vi att de ska splitta igen och så vara uppe och så plocka. Det är lite som vi snackar om det och så får den sammanhanget på sista tredjedelen ännu bättre. Så det ser helt okej ut men det är ännu mer att hämta. Men checken är det där. Det är ja. Jag syns ju det är en otroligt kul variant med den med Kevin ner där. För han är ju extremt flink att bryta föran. Idag bejde han spanen då, för på 1-0-skåringen där så blev han lite för ivrig och går in i resen sin ballbane och lösbane. Så det som skjer att det linnar skåren, som du har fått med dig det. Nej, jag vet inte vem som var inblandad. Jag trodde igen att det var Valstad och Resig, men då är det dig. Ja, Valstad gjorde mig, ja. Jag kan den ska han inte på. Nej. Okej, vi ska snacka med Magnus Kristensen där. Tack, Justin. Magnus, du fick 10-12 minuter på slutet där och hade ett grejt lite inhopp och så kunde du gjort det helt stora då du skjuter i stången där. Ja, det var ärligt så den gick igen. Det hade varit helt kanon, helt perfekt start för mig och lige få lagt en kasse här i starten, men det gick inte, men den när jag inte scorer så många mål så må de där gärna gå in stolpe in istället för stolpe ut, men det gick inte så det var självklart ärligt. När du sitter och ser på kampen här idag för du kommer in på, du har dansk superliga att sammanligna med. Vad är de stora skillnaderna både i kvalitet och spelstil? Jamen jag tror speciellt det är en helt stor skillnad. Det är måske att det är lite mer öppet och det är lite mer där är lite fler möjligheter för att löpa på speciellt omställningarna. Där är lite mer tror i Danmark er det måske lidt taktisk en gang imellem, så specielt de hold, der ligger langt ned i tabellen, de vil gerne ligge meget tæt, og så bliver det sådan nogle lidt låste kampe, og det,
det er ikke mit indtryk her i de første kampe, jeg har set her med, med os, og når jeg har set nogle af de andre hold, at det, det er lidt mere mand mod mand. Lidt, ja, det er jo måske en lidt smule mere sjovt at se på. Lidt ofte lidt større chancer nu, kan jeg tage Ålesund-kampen sidst med, mellem os og Ålesund. Altså, det var jo et chancehav. Og det er jo sjovt at se på, og det er også sjovt at spille. Det er jo det, man spiller for, det er at skabe chancer og score mål. Så jeg vil tro, at det er helt klart den største forskel fra Superligaen. Du gratulerer med vel overstått 25-årsdag. Jo tak, jo tak. Du, er det vanlig, sånn som vi ser på bildene her, at den blir dynket i kanel når en følger 25 år i Danmark? Det er en vildt mærkelig tradition. Jeg har faktisk aldrig helt forstået, hvorfor vi gør er så onde mod hinanden. Men det er vi altså. Det er, jeg vil sige, jeg slap rigtig let. Jeg har set folk, der er blevet var meget voldsomme og tildynget med kanel. Så jeg var rimelig let sluppet, og nu var de andre nordmænd jo heller ikke med på den. Så det var kun danskerne, der kunne være med på det. Men ja, det er en ting, vi gør, og det er bare sådan, man gør. Så ved jeg jo også, at nu de andre bliver 25, så står jeg også som den første med kanel, og skal nok gøre det endnu voldsommere. Tak for praten, Magnus. Kan jeg tage begge to på ligt her? Egil Selvik, Kevin Martin Kryger. Beskriv stemningen i garderoben. Føler dere skikkelig som snutt når dere taper 1-0 i denne kampen her? Jeg har vært skuffet, vil jeg si. Jeg føler jo at vi er litt frem på og har muligheter til å i hvert fall score et mål og vel så det. Så nei, så klart det er jo surt å ta på fotballkamper alltid. Du blir kåret til FKs beste av børssjefen her. Har du fått virkelig en sånn skreddersydd rolle nå, føler du, når du kan dette bak der og kontrollere spillet på en enda lettere måte, kanskje? Jeg vet ikke. Fremdeles litt ukomfortabelt defensivt, det må jeg si. Jeg har ikke vært med å ligge så bakhøst som vann enda, men... Du føler deg ikke litt som Beckenbauer bak dere, altså? Nei, jeg er ikke helt oppe der enda. Jeg har bare spilt tre kamper, men selvfølgelig offensivt så passer det meg. Jeg liker å droppe ned og liker å spille foran meg, men enda mer å gå på defensivt og enda mer det å bli komfortabel. Så, ja. Jeg var litt overrasket av Jostein Grenau, som var liksom litt kritisk til egen prestasjon, for vi føler kanskje at dette var... om ikke års beste, så i hvert fall oppimot. Hva synes dere selv? Nei, som Egil sa, vi føler skuffa. Vi føler vi har enda mer å gå på, og enda mer kvalitet, og enda mer der skarpheten. Så det er vel en positiv ting at vi synes det, og synes vi har mer å gå på, fordi vi følte virkelig at det var et Molde-lag vi kunne ta i dag. På scoringen, hva skjer der mellom deg og Reze? Nei, det er en misforståelse der. Jeg tenker at han skal stå i rygg, og så skal jeg pusha foran, for jeg ser linjen, så har jeg lyst til å hive han i kropp, og så får jeg til han at jeg skal ligge i sikring. Så det er bare en misforståelse. Og når Linnes kommer alene med deg etter kvarter, så er det vanskelig til å være keeper? Ja, vanskelig. Han klarer å snige seg inn på første stolpe der, og det er jo så klart et mål jeg personlig selv mener jeg skal kunne ta. Men jeg har gått til det. Det er litt sånn, gjerne så kampen er også, at det er litt mot flyten, det er mening. Så ja, sånn er det. Har forsvarsspillet blitt tryggere, selv om det fortsatt går en del mål inn baklengs etter at Kevin har fått den der dett ned rollen sin? Jeg føler at vi har funnet en grei rytme på det da, at vi begynner å forstå litt mer av den setupen da, og vi klarer å spille mer ball, tre opp og litt sånne ting da. Så er det jo som Kevin sier, han har spilt tre kamper i den posisjonen og fortsatt litt ukomfortabel, men jeg synes han gjør en god figur når det kommer til det hele bildet. Prestasjonen dere gjør i dag bør vel være såpass sterke at vi forhåpentligvis snart kan slutte å snakke om faren for nedrykk, eller? Ja, men alle kan jo se på tabellen, så det er jevnt den der, så vi må jo ta poeng. Men det har vi vært vant med siden vi tappte de fem første, så det er ikke noe nytt for oss. Så, ja. Det blir et bitcheslagsmål på Hamar nå neste helg? Ja, som har jo omtrent like mye poeng, så det blir sånn svålesen for deg. Ja, dere får hevne dagens sure tap mot deg da. Det skal vi gjøre, vet du. Flott. Skal vi se om det var flere. Tore Pedersen må vi snakke med. Kom inn på. Tente Sofie i andre omgang der. Klarte dessverre ikke å gjøre noe med sluttresultatet. Sikkert surt. Ja, det er surt det. Det er ikke en dag de er på sitt beste, så fullt mulig å ta dem. Men ja, surt når det går sånn som det. Brakte han energi inn i laget, følte du? Ja, uten tvil. Jeg synes Tore har vært god hele uka. Når han skrur på selv, det er jo det man bestemmer seg da. Av og til så kommer han ned på trening med en helsikes energi, og da er han på. Så det er bare opp til han selv, det er det. Hva er det som gjør at det er litt av og på?
Nei, det er et godt spørsmål. Nei, det er et godt spørsmål. Nei, hvordan opplevde du kampen på topp der? Nei, det jo, de hadde lagt en jækla god plan, synes jeg. Vi har slitt mot når vi spiller etablert. Og de vil nok bruke minst mulig krefter, så de la seg litt bakpå, så får de selvfølgelig det mål, og da kan de fortsette å gjøre det. Så all honnør til deg at de legger den planen der, så vi må hjem og øve på offensiv samhandling etablert. Er det oppmuntrende likevel å spille helt jevnt og vel så det med det som er Norges beste lag for øyeblikket? Ja, altså vi jo på vei oppover, så det klart at vi har litt mer selvtillit nå, og vet litt mer hva vi skal gjøre, så vi... Det er klart det, men samtidig med skuffa, med jo det. Du har minst sagt hatt en vanskelig sesong, Tore, med stadige skader ut av lag, sånn og sånt. Hvordan har du følt dette på kroppen selv? Nei, du merker jo det, at du ikke har kommet inn i kampform, og du kommer liksom inn kvarter der, og 20 meter der, eller noe sånt. Så det er jo, men det er jo bare til å jobbe på, og så, som sagt, kommer med energi på trening. Må du ta selvkritikk på noe selv, at du ikke har levert, eller har du følt deg urettferdig behandlet i 10 år? Nei, det står på meg selv. Det er som sagt for å komme opp trening mest mulig med positiv energi. Så, nei. Men har det vært forstørrende det at du er på utgående kontrakt, og gjerne må se deg om etter en ny klubb, og så videre, og så videre? Jeg har ikke lyst til å kommentere det. Og du vil heller ikke kommentere hvor du eventuelt spiller neste sesong? Nei. Hva gjør det med liksom lysten din, energien og sånt? Og det virker jo som om folk sier at det gnister innimellom. Mm. Ja, ja. Det er jo, jeg elsker å spille fotball, så det er jo bare at jeg kommer på trening hver dag og gjør så godt du kan. Så får jeg være god nok på trening, så jeg blir tett ut. Tore er en god mann på alle måter. Det er synd hvis han forsvinner. Ja, det er uten tvil. Det er jo, altså, alle vil ha en Tore i laget sitt. Altså, det blir jækla kjipt den dagen det skjer, så vi får nyte av det så lenge det varer, holdt på å si. Men Tore, jeg ønsker virkelig at han skal spille og få muligheten, så han er en skikkelig god spiller, så jeg bare venter på det. Jeg tror jo det er en grunn til at Tore ikke spiller, det er jo at han ikke har skrevet kontrakt. Ikke kommer å si til meg at Valstad er bedre enn han, så det er nok bare opp til Tore selv, hva han vil, om han vil spille eller ikke. Enten som han skriver kontrakt, eller som han finner seg en ny klubb og går videre i fotballkarrieren sin. Jeg føler du at det er hovedgrunnen, at du ikke har skrevet nye kontrakter? Hvorfor sitter du der du sitter? Nei, ingen kommentar. Han er vanskelig å kommentere den, ja. Ja, han er vanskelig å kommentere. Ja, han vil presse på nå, Knut. Altså, når han legger det opp i nevand, så må vi presse videre. Nei, vet du hva? Når Tore er i sitt S, kommer på frokost med helsikes energi, så vet man at dagen blir fantastisk bra. Så bare, når han er der, så vet jeg at han kommer til å spille. Så ikke stress med det da, Tore. Nei, det er bra. Kom med. Ja, det er greit. Det var fint i sluttet. Ja. Nei, men det mener jeg, og du kjenner han bedre enn alle her. Tore Pedersen får en herlig type. Synd at vi ikke får det beste ut av han i hans kanskje siste sesong i FK-drakten. Ja, Tore er jo helt kanon han å ha i et lag, og det løser seg hvor ukomfortabel han blir foran kamera. Det er like artig hver gang. Han har vært gjennom dette her i 3 år, men han blir ikke bedre på det. Ja, han begynte å bli skikkelig varm i trøyen, men nå er det så lenge siden man har snakket med henne at han begynner å miste dem. Ja, men han har jo ikke spilt, så, men det vet jeg grunnene selv, og det vi fikk vi kanskje avslørt det litt her. Og det er nok det som er grunnen, hvis vi skal være litt saklige opp på dette her. Det han har, og det kan vi jo skjønne klubben for, fordi at de står i en posisjon der de må tenke av fremtiden. Og da er han ofte en av de som blir offret på grunn av at han ikke skriver kontrakt. Ja, Benjamin, god an å snakke med deg. Benjamin Tidemann må vi prate litt med. Ja. Hvordan var det å være tilbake på Haugesund stadion og i tillegg vinne 1-0? Først og fremst, så allerede da jeg kom til byen, så sad jeg og smilte lidt og fik en god fornemmelse i marken. Det var kjekt at være tilbage. Men som alle ved, så lige så snart kampen er i gang, så spiller man for at vinde. Men jeg nåede lige at kigge op på slutten og lige nytte lidt og huske, hvordan det var. Vinder dere fortjent i dag, føler du? Men jeg føler os jo lidt som snydt her, vet du? Jeg vil ikke kalde det fortjent. Det vil jeg ikke kalde det. Man har vel ikke mye mere end den chance fejl af FKH, som man scorer på. Men det er bare vigtigt i disse tider, hvor vi spiller søndag, torsdag, at man tager 3 point i dag. Og det er ligesom det, man kom for. FK Haugesund har haft en kæmpevanskelig start på sæsonen, men kommer sig nu. Sådan som de fremstår her nu, har de udviklet sig på nogle områder? Har de forandret sig på noget specielt, så du lægger mærke til? Nej, jeg synes, at de,
spiller lidt lidt bedre fodbold, og så synes jeg, at det er fint, i hvert fald for os stopper i dag. Lad os sige højre siden, hvor Badu tager løb ud under Birk, som er vores venstre stopper. Søderlund kommer lidt med, og så at Bilal kommer langt ind som en spids. Det gør altså som tre spidser, det gør det rigtig vanskeligt at følge med, når de ligesom rykker. Og jeg synes, at det var, hvis de prøvede egentlig at finde dem lidt mere, end de gjorde, synes jeg. Jeg synes, nogle gange så spillede de tilbage, hvor de kunne bare have trykket den op, så var vi kommet i ubalance endnu mere. Så jeg tror på, at hvis de tør at spille de der baller igennem, så kan de blive mye mere farlige. Molde har muligens det største budsjettet i Eliteserien. Hvordan merker du at du kom til en større klubb? Hvordan kjente du det? Hvordan merker du det når du flyttet opp der? Nei, det er jo trenere rundt om det. Jo, man kan blive på stadion og træne, som Helge ved, at i stedet for at du skal ud og køre hver gang, så kan vi træne. Det er selvfølgelig også fordi det er kunstgræs, men et stort, flot træningscenter på stadion og masser af trænere og masser af fysioterapeuter, i stedet for det kun er Ørjan, som skal sidde her til klokken 4 næsten hver dag. Så det er mye mere professionelt på den måde. Og så er der en spiller, der bliver skadet, så kan de jo købe nye spillere, hvis det er det, de har lyst på. Hadde du blitt i FK Haugesund, så hadde det vært omtrent et helt dansk lag her. Det er utrolig så danskene har overtatt. Ja, det er vel litt for mye. de har hentet noen stykker, og ja, de siste har jeg ikke kjent så mye til. Så. Når de mest pessimistiske FK-supporterne frykter nedrykk, kan du berolige dem? Synes du at FK Haugesund er for god til å rykke ned? Der er ikke nogen, der er for gode til at rykke ned, men jeg er sikker på, at FKH ikke rykker ned. Jeg synes, de har lidt mere substans i laget. Jeg ser kampene deres, og synes, de har fået... Altså sådan, de falder ikke hjemme mere, som de kanskje gjorde i starten af sæsonen. Og de har fået Bilal i gang med lidt mere fart også, så det ikke, hvad skal man sige, kun er Badu, som tror bakrum. Og så tror jeg også på, at med deres centrale akse, at hvis de holder lidt bare lige i gang, så er det ikke hele tiden kun under tryk. Så de skal nok klare sig. Ja. Er det Helge, du savner mest i det 10 år i Haugesund? Ja, Helge er en af dem, jeg savner rigtig meget. Altid hans pessimistiske råd. Og nej, jeg savner mange gutter her. Ja. Det var kjekt at snakke med dig igen. Lykke til nede i Østerrike på torsdag, er det kanskje? Torsdag, ja. Tusind tak, og lykke til. Lykke. Ja, Benjamin Tidemann, fine mann. Ja, veldig. Han er helt topp, han så god fotballspiller i tillegg. Var han med å løfte profesjonaliteten i FKH-miljøet? Ja, absolutt. Han tok tak i garderoben fra dag 1, han og stilte krav og var en ledertype. En sånn, en person som en gruppe trenger. Da. Så det har vært tøft å erstatte Benjamin. En annen ledertype som kan komme inn i laget nå, og så trene med FK for øyeblikket, det er Håvard Nordtveit. Så du vet sikkert har trent i lag med i det minste en god del ganger. Hvor stor forsterkning vil han være nå som 33-åring, eller hva det er etter den karrieren han har hatt? Nei, det er jo helt klart at det blir enorm forsterkning hvis han tar på seg FK-trøya. Med den erfaringen og ja, merittene hans, så vil det være et løft for, ikke bare for sportslig del, men altså for hele Haugalandet, egentlig. Jeg husker Per Morten Kristiansen sa etter en trening når Håvard var hjemme på grunn av ferie eller et eller annet en gang. Han slår jo passninger akkurat så skudd, knallere passninger. Det må være et enormt løft å få en sånn type inn, hvis det skjer. Akkurat det gjorde han faktisk som 13-14-åring når han var på FKH-trening også, så det er en egenskap han har. Men klart, altså, for å sitte i markedsavdelingen til FK Haugesund nå og selge annonser og så videre, drakter og så videre, det må være en drøm. Så klart, han har en påvirkning på hele klubben, hele Haugaland, i forhold til både sport og markedsmessig, så det ville vært en stor signering. 4159 tilskuere i dag. Er det for dårlig, eller er det bare realiteten? Det er der fotballinteressen er på Haugalandet for tiden. Ja, det er jo noe av det beste som har vært i år. Så nå er jo sommerferien over, og det var greit vær, så da kommer det alltid litt ekstra folk og et bra lag. Så jeg tror ikke du får så mye mer enn det. Kanskje mot Viking og Brann og sånn når de kommer opp, men
Jeg tror det er det det trekker, altså. Mm. Det publikummerne som imponerte meg mest i dag, det var den Nord-gjengen, juniorene der som vant Norway Cup. Så virkelig utfordret Måkeberget og Sång sånn kanon med de etter frem der. Helt enormt. Ja, jeg vet ikke om de utfordret dem, men de spilte sammen med dem, og det var veldig bra for stemningen på stadion. For jeg synes det var en god stemning på stadion, mye folk, og det var, så jeg synes det var veldig positivt. Skal vi kikke litt på de andre kampene som har blitt spilt i helge og full fart? Først til toppseriekampen på Lillestrøm, mellom Lillestrøm og Avaldsnes. Avaldsnes vant overraskende 2-1. Ida Mortensen-Nattvik, Stord jenta, hun fikk en gavepakke inn i femmeteren til Lillestrøm 5 minutter før pause. Satte den inn slik at Avaldsnes gikk til pause med 1-0. Så utlignet Emma Stølen Gode for Lillestrøm etter 72 minutter. Deretter blir det hens ut forbi 16-meteren på Lillestrøm-keeper Moa Endrud, som får rødt kort. Og på det påfølgende frisparket så brenner Hannadal ballen i krysset 2 minutter før slutt, og Avaldsnes vinner altså 2-1. Den hadde ikke jeg ventet. Nei, den var veldig, veldig uventet, men desto så kjekk, altså, for det trengte det Avaldsnes-laget her imot sluttspillet som begynner nå med en kamp. Så det var veldig kjekt for det unge Avaldsnes-laget, som hadde mange ute med skader og kupp i Afrika en eller annen plass. Det var veldig kjekt for dem. Ja. Haugesundavis skriver at Avaldsnes startet med 9 tenåringer. Du kan snakke om at FK Haugesund har et ungt lag i år, men det er ingenting i forhold til det. Nei, jeg har fått med meg det at det er mye, mye unge jenter, og det er jo og lokalo, da, så det er jo ekstra kjekt. Og hvis de får litt fart på det nå, og får en go inn mot dette sluttspillet som begynner, så er jo det helt topp. Men det er jo litt spesielt. Mannfolk når jo sin peak når de er 28-20, mens damene som regel legger opp lenge før de blir så gamle. Ja, det har ikke jeg noen god forklaring på. Det får du høre med damene. Ja, det er jo litt graviditet og sånn selvsagt, men de når jo aldri sin topp da, hvis de gir seg som 24-åringer. Nei, de gjør ikke det, men det skjer endringer i fotballverden for damer også. Altså, de trener mer, og de har kanskje litt andre verdier, og så videre, og så videre. Så det kommer nok til å se en endring der også, men selvfølgelig graviditet og ønske om å få barn er jo en naturlig del av det å være kona og kvinne. Ja. Så det vil jeg jo tro at det skyldes mye av det, men det må ikke være kona, men det er fordel. Ja da, men det, jeg synes det er utrolig kredd til Avaldsnes i forhold til det, og han, Jonan Risa, har store baller. Han hiver det ungene jentene ut på, så de får lære seg å svømme. Så det synes jeg er tøft gjort av han og Avaldsnes. Ja, og endelig etter Røa-kampen neste helg så begynner alvoret sluttspillet, og da skal det bli kjekt å gå på Avaldsnes-kamp igjen når det virkelig teller. Andre divisjon, PostNord, Notodden-Vard 0-0. Vard var litt heldige i det oppgjøret der, men holdt nå tett. Masse skader har jo Vard, og de har mye å slite med. Viktig å holde Notodden på samme poengsum bak seg og klare det ene poenget der, Helge. Ja, det er jo tidlig at de har begynt å kikke bak seg på tabellen igjen etter et par seirer, og det så egentlig ut som de kunne sikta seg litt oppover. Men ja, det får vel være godkjent med 1 poeng borte mot Notodden. Det er viktig å ikke tape den i hvert fall. Hvis vi ser på det store bildet her, Haugesunds fotball, da har FK Haugesund oppi der. Er det naturlig at Vard hele tiden kanskje i alle fall har ambisjoner om å prøve å komme seg opp i OBOS, eller er det i PostNord? De hører hima når man ser på spillertilfanget og økonomien her. Ja, jeg tror jo det vil nok være mest naturlig at de er et PostNord-liga lag, og så at de med et par ganger kan oppe og snusse på nivået der oppe. Hadde jo vært kjekt, men det er jo litt med markedskreftene rundt om i Haugalandet, så kanskje gjør det litt vanskelig. Og som jeg har sagt mange ganger før, det hadde jo ikke vært bra for FK Haugesund hvis Vard hadde rykt ned. Nei, det er ikke bra for noen det. Fordi at vi sliter nok så mye på Haugalandet i forhold til tilgang til råmateriale i form av spillere. Så vi må ha de konkurransefortrinnene vi har, og de nivåene vi har inne nå, med oss i 3. divisjon, Vard i 2. divisjon, og FKH der som de skal høre hjemme i Eliteserien. Så vi må ha absolutt det, for det er krise hvis Vard rykker ned, og hvis Djerv rykker ned, og så videre, og så videre. For det er ikke bra for toppklubben FK Haugesund heller. I forrige uke så gikk Joakim Våge Nilsen fra Vard til Bremnes. Den så jeg heller ikke komme. Var du overrasket?
Nej, jag är ju inte det, för jag vet ju var han kommer ifrån, så jag är ju inte så väldigt överraskad. Ja, det vet jag ju, men likaväl. Nej, jag är ju inte så väldigt överraskad av det. När du ser på den säsongen han har haft, han har slett mycket med skador och då gör han kanske en bättre jobb i Bremnes än det han kanske vill göra i Vard. Så jag syns egentligen det var ganska naturligt, så vill han kanske komma hem och hålla broren sin lite i honom. Så det är mycket faktorer som spelar in där. Och då är man plötsligt ner i tredje division, Norsk Tipping ligan. Djerv 1919, Sola 3-2. Enormt viktiga seger för dere. Sivert Helgesen, Erik Wieland Andersen och Tollev Helgesen skorar målen där. Han Tollev känner jag. Är det släkt med Sivert Helgesen då eller? Ja, det är lillebror till Sivert, så det var det brödrepar som skorat igår, så det var ju väldigt käckt för oss. Hur var prestationen? Prestationen var så som så, ledde 3-0 och bör egentligen punktera det, bom bland annat straff och så vidare och så vidare. Så får de 3-1 och så blir det ju alltid lite sån hektisk i slutet och så skorar Tom självmål på övertid, så då blev det checka sista 2 minuter. Men resultatet var det viktigaste, prestationen var sekundärt. Jag följer du att du kan sluta se ner över nu eller har du en liten angst där fortsatt? Nej, men jag ser lika mycket ner som ser upp, så vi ser bägge vägar för att vi har ett tufft kampprogram framåt och vi vet att det ligger massa toalag runt oss så de styr ju lackar som de vill själv. Så det blir en tuff höst för alla de lokala lagen dessvärre. Viking 2 är ju ett av lagen nu som styr sin egen skjebne. De mötte Åkra på Vikingstadion på lördag. Där inte det uavgjort 1-1. Erlend Drivenes skorar för Åkra. Mattias Tjoland som kom från FK 2 tidigare i veckan, han debuterade för Åkra. Men det ska bli tufft för Karmøy laget, själv om de bara är 3 poäng upp till säker plats. Våldsomt urutinert lag, många juniorer de må bruka hela tiden. Ja, som jag har förstått det så har de ju haft en del utfordringar med skador och måste ha brukat mer juniorer än det de säkert så för sig. Och så, men det är ju tätt och jämnt i den tredje divisionen och ett par, två, tre seger där så är det plötsligt upp och över streck. FK 2, de kämpar hårt för att komma sig över strecken. Det är ju, de tappade 2-3 för Bjerg hemma på lördag. Ibrahima Sissoko och Mats Solberg Johansson skårade där. Och det var det inte ett känt A-lagsnamn med såg jag. Så jag vet inte hur FK Haugesund tänker jag i förhåll till hur mycket de går in för att berga den platsen. Jag tror det är ganska ivrigt att berga den platsen. Nu var det väl två inslag där med Sissoko och Mats Solheim spelade väl igår. Så det var två A-lagsgutta, men ellers så var det lite märkligt att de valde att spela den kampen på en lördag. För det önskar ju stort sett inte FKH gör. Så det var ett rart valg, jag vet inte utgångspunktet för det. För det är fort ett lag de kunde slått hemma av Bjerg, så det var lite märklig timing på det. Stord Lysekloster 2-5. Torbjørn Agdestein og Roger Ekeland skårer for Stord, men ja, lurer på om Stord er rett over streken, er det ikke det? Stord har 16 poeng, så det ligger rett over streken, ja. Ja. Til slutt, FKH Damer, Stål Jørpeland 5-1. FKH Damer har skåret 10 mål da på de to siste kampene. Er oppe på en fjerdeplass nå, og vil selvsagt prøve å holde seg der, for det er jo de fem beste der så klarer seg. Skal vi ta resultatene her helt til slutt, sånn at vi føler oss helt asjur, hvis jeg klarer å finne den her nå i farten. Det var han ikke, nei. Kanskje han var der, det var han, ja. Ja, det var godt du nevnte det. Skal vi ta helt til slutt der, Helge. Lillestrøm Sandefjord 3-0. Passer jo FKH bra. Strømsgods Jerv 6-0. Det viser jo at Jerv er for dårlige. Ja, men samtidigt så har de några kamper där de kan överraska och det har de visat bland annat 1-1 bort mot Molde. Så det är liksom sån äckligt lag att möta och vet aldrig vad du får och så vidare och så vidare. Så det kan ju bli en nyckel för kanske FKH här och att de kan ta poäng från de lagen runt FKH så att det är trygga position till FKH. Vålringa Tromsø 1-0. Vålringa skorar rätt för slut där. Det är ju en viktig scoring för FK Haugesund egentligen. Ja, i alla fall visst de kikar bak sig så är det ju det. Med seger idag så kunde de ju inte kikta på Vålringa, men Tromsø är ett lag så de bör ha bak sig. I England Leeds Chelsea 3-0, en liten bomba där. West Ham Brighton 0-2 och så ändrade det 3-3 mellan Newcastle och Manchester City. Erling Braut Haaland skorar ett av målen där. Och i morgon brakar våres lag samman. Jag är färdig, håller med Liverpool. Du håller med United. Man hade inte trott på förhand att det var omtrent bondkamp i Premier League. Nej, jag är inte så rädd för att
Liverpool ligger der for lenge. Nå får de nok 3 poeng i morgen, så... Ja, du er såpass. Du lever opp til pessimiststempelere nå. Ja, akkurat med United så har jeg ikke så mye, positivt optimisme igjen, egentlig. Men ja, kanskje det kan få en opptur i morgen med å gjøre en god kamp, da. Men Torvestad er bedre styrt, mener du? Ja, det er i hvert fall litt struktur. Dere har spilt 12 kamper nå. Vunnet alle på Torvestad med deg som midtstopper. Er dere oppe allerede, omtrent sånn teoretisk god? Nei, ikke teoretisk. Praktisk, mener jeg. Det skal vel mye til for at vi roter det opprykket vekk. Men et par kamper der vi er litt av, så er det spenningen. Men, hvor gøy har det vært etter å stått i mål massevis av sesonger på rad, og så endelig få spille midtstopper ute og liksom virkelig aktivisere deg? Ja, det er det jeg har drømt om i 15 år, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg har ventet så lenge. Men jeg har aldri sett deg spille ute. Hvor stopper det? Kunne du spilt i Jerv eller i Bokra eller et eller annet som midtstopper? Jeg har spilt mot Ferdi sitt toårlag, så det får jeg nesten ha svaret på. Ja, du må begynne med det da. Jeg mener, fra jeg spilte med Helge, når han spilte ute på noen av øktene, så var han jo god. Så han hadde lett tatt 3-divisjon inn i kroppen sin, så det, han kunne fort helt vært seg i 3-divisjon. Ja, den foten der, det er ikke mange som har den i 3-divisjon heller. Nei, men det var foten og fysikken, og så farten ikke minst. Så han hadde bra pakke der, altså. Det er full part i pakken, det. Ok, HamKam FKH neste søndag. Hvordan går det, Helge? Nei, det blir, altså HamKam er jo uavgjort spesialister, så blir det U da. Ja, stinker det U? Ja, men er vi ikke fornøyd med det da? U borte, seier hjemme, så går dette bra dette. Vi tar den på forhånd omtrent. Da prøver vi å holde optimismen, selv om FK Haugesund tapte i dag, for prestasjonen var god, og så håper vi på at de slår hardt tilbake på Briskeby på søndag.